Hjertelig velkommen til nok en episode av Kai Tommys julekalender. I dag skal vi vise en ny teknikk som du kan bruke for å vise fingeren til folk. Dette en teknikk vi kaller for lomma, og den passer bra hvis du vil overraske den som du skal vise fingeren til. Det du gjør rett og slett å si at du leiter etter noe, og så stikker du fingeren i lomma, og der finner du akkurat det du trenger. Jeg skal vise. Å nei, jeg har mistet noe. Jeg må se om jeg finner det. Der var den jeg. Å, jeg tror jeg har kanskje noe tall her. Lomma.